Vet du hvor verdiene dine kommer ifra? Hva som har sett spor i fortida? Av og til husker en bare følelsen, ikke hvorfor det var så viktig. En vet bare at det var rett. At det kjentes godt. Vi vet at om noe skal vare, trenger det omsorg og pleie. Det høres lett ut, det vi får fortalt fra starten av. Hvordan vi skal komme godt ut av det. Det kan handle om det vi har gjort eller ikke gjort. Med hverandre eller det vi har rundt oss. En kan ikke stoppe tida, men en kan heller ikke ta tida tilbake. Men en kan forlenge det som er bra. Alt går fort i dag. Men en vet at det som en har her og nå, det bør en ta vare på. Bilen er kanskje ikke det viktigste i livet. Men det som du behandler fint, det varer. Og det er en god følelse.